Tore Sveberg, født 10. april 1942 i Oslo. Man kan vel kanskje si at skjebnen ville at han skulle ha sine barne- og ungdomsår i Kragerø. Her lekte han, utfoldet seg, og etter hvert i 1965 var han ferdig med sin utdannelse som elektroingeniør. Dette medførte at han etter hvert fikk arbeid i Siemens AS, en jobb han hadde i 22 år, og av og til kombinert med som lærer ved Kragerø videregående skole. Som anleggsleder i Siemens AS fikk Tore Sveberg anledning til å reise mye, blant annet til Frankrike, Polen, Tyskland og Sverige. Tore sier selv at i disse årene ble alkoholen hans følgesvenn, gjennom sorg og gleder. For denne lille, store gutten begynte tidlig å smake på livet. Jeg begynte med alkohol allerede når jeg var 14 år gammel. Det var mitt første møte med den, og da følte jeg at jeg hadde fått et vidundermedisin, liksom. At da ble jo alle de problemene løst. Men det skulle jo vise seg senere at det ikke var helt sånn som jeg hadde tenkt den gangen, da. Du hadde tidlige kulturelle interesser som du selv har sagt forsterket seg den gangen du ble total avholdsmann? Ja, det var ikke bare at det forsterket seg, men det ble nesten helt vilt på grunn av at det kom som en erstatning for alkoholen, kan du si. Så det begynte å kjøpe malerier og dra på utstillinger og begynte nesten å bli like gæren på det som du var på den der, vet du. Så det tok helt av. Gjennom hele sitt liv har alltid Tore hatt en indre uro i seg, som enten slo ut i arbeidsnarkomani eller alkoholmisbruk. Denne indre uroen gjorde at han en tid kom i psykisk ubalanse og ble innlagt på psykiatrisk avdeling. Under oppholdet her åpnet det seg en mulighet for å finne fram til en sjelig balanse ved at han plutselig selv begynte å male. Nei, det kan være ting som en person, for eksempel, et landskap som bare dukker opp helt sånn uten at jeg egentlig bevisst har tenkt på det. Du er med på den? Så det former seg etter hvert som du vet ikke helt sikkert hva bildet vil bli når du setter deg ned det første strøket? Nei, aldri helt. Har en sånn liten anelse, har en liten idé og sånn, men det kan i perioder ta helt av. Så det bør ikke bli noe med det jeg har tenkt i hele tatt. For det er liksom, når du er inne i den der greia der, så skjer det bare en masse ting. Og det er jo det som er det fine, synes jeg. Hvordan har Tore Sveberg det da? Da har han det fint. Da er det akkurat som, ja, du skjønner. Da er vi høyt oppe. Men det fine med det ennå, vet du, at du ble ikke syk av det, vet du, dagen etterpå. Du er med på den, og det er jo litt deilig, det skjønner de fleste. For de fleste har jo vært borte i fylla, så de vet hva det dreier seg om. Tore Sveberg er et menneske med sterke følelser som må få utløp gjennom maleriet. Til tider maler han dag og natt og arbeider med forskjellige uttrykksformer og farver som i all sin mangfoldighet avspeiler hans skiftende sinnstilstander mellom lys og mørke. Etter hvert fattet også hans venner og bekjente interesse for Tores bilder, og ikke minst hans to døtre oppfordret sin far til å vise fram sine bilder og å male mer. For hadde det ikke vært for det, så hadde jeg vel bare å sitte og male hjemme og stable det i boden.
Ro og inspirasjon finner Tore i naturen, sammen med sine to døtre og barnebarn. Han er ikke ensporet. Han er ikke ensartet. Det kan være overraskende ting som plutselig kommer frem hos han. Så det er vanskelig å følge noen bestemt linje, synes jeg. Men det som det er interessante ved Tore er jo at han er det vi kaller autodidakt, det vil si selvlært. Han maler det han gjør fordi at han har et behov for å uttrykke seg i farger og former. Og det er det noen som liker, noen som ikke liker, men det er tydelig en ganske stor interesse for hans arbeider her i byen nå, og andre steder også. Hvordan var ditt første møte med Tore Svebergs kunst? Jeg kom på et venteværelse her i byen, og der hang det noen bilder på veggen som var til salgs. Og jeg hadde litt tid til å sitte og vente før jeg skulle inn, og så festet jeg meg med et bestemt bilde. Tenkte, hvem i all verden er det som har laget det? Jeg kjente ikke Tore i det hele tatt. Dette er i 1993. Så det er ikke så lenge siden heller. Og så tenkte jeg at det bildet der må jeg ha. Det sier meg noe. Ja, det er jo dette bildet her da. Som vi ser her. Det er jo helt abstrakt. Det ligner jo ikke på noe som vi ser rundt oss til daglig. Men det var noe med formene og farvene her, og liksom denne eksplosive farten i det. I sin tidligere jobb som elektroingeniør var Tore mye ute i Kragerø-skjærgården i forbindelse med oppmåling og kartlegging av høyspentledninger. Ser Tore annerledes på skjærgården i dag? Ja, det er helt forskjellige måter, for nå ser jeg liksom på de tingene. Da var det å måle opp, ikke sant? Da var jeg konsentrert om elektro. Det var høyspentlinjer og lavspentlinjer og alt sånt, men nå ser jeg helt andre ting. Den gangen så jeg bare det, for det var det som var jobben min, liksom. Så skjærgården, det er noe der du også henter inspirasjon og også krefter? Ja, det vil jeg si. For det er jo veldig mye stemninger der. Og det er ikke det samme som å sitte her inne i byen, som å være der ute. Det er to vidt forskjellige ting, og det fant jeg ut at det, du kan ikke sammenligne det. Og du kan ikke bare dra ut der og være der noen timer. Du må være der hele tiden. Da kommer du liksom inn i det greiene der. Så du kan ikke bare ta en søndagstur og prøve liksom. For, og det kan jo, jeg tenker ikke på fint vær. Stygt vær er jo kjempeflott ute i der. Så det blåser som faen. Så det viner rundt ørene på deg. Det er da det er fint, egentlig. Men det er jo ikke akkurat noe deilig å være der sånn rent fysisk, da, men sånn psykisk så er det veldig ålreit. Og ja, så du får noen ideer til å male og sånn. Det at han vil uttrykke noe, jeg tror han vil uttrykke noe av sitt indre i det han gjør. Og det kan ofte være ganske sterkt, for han er et menneske som svinger veldig i sitt indre liv, og som har et veldig behov for å uttrykke dette i former og farger. Og det kan av og til bli så sterkt at det er vanskelig å hanskes med det. Noen ganger er det mer avdempet og harmonisk. Det kan skifte veldig, veldig store sprang mellom dette.
Tore Sveberg har foruten flere separatutstillinger i hjembyen Kragerø deltatt på en rekke kollektive utstillinger, vært antatt på Telemarksutstillingen de tre siste årene og har blitt innkjøpt av blant annet Telemark Fylkeskommune, Kværner Ingeniering, British Petroleum, Uni Storebrand, Saga Petroleum, Norske Shell og selvfølgelig Kragerø Sparebank. Jeg kan fakta ikke gå til byen jeg, før jeg har malt en mange timer, altså. Men da kan ikke jeg være her. Da må jeg nødt til å rope rett ut. Ut på sjøen? Ja, eller ned på torvet. Eller. Men jeg skal prøve å ut på sjøen nå, da. Ja. Nei, men altså, det når jeg også utover, altså, da renner alle problemer av meg. Da jeg bare der, liksom. Ja. Når jeg ute i prommet. Helt nydelig. Fantastisk, ja. Hva som skjer altså, i et sånt åpent landskap. Ja. Da har du himmelen, vet du. Da har du himmelen. Ja. Ja, det. Men det er vel da du begynner å tenke på damene, ikke? Ja, damene, vet du. Det, damene. Nei, jeg føler at egentlig så... Jeg kan ikke holde på med de damene. Jeg må holde på med det greiene her. Ja. Men må du velge da? Er ikke det en veldig sånn inspirasjon og drivkraft med... Altså både natur og kvinnen er vel det? Jo, det er klart det er det, men herregud. Nei, jeg føler at jeg må holde på med det greiene her, for hvis det ble noe sånn damekjør, da tror jeg hadde mistet det greiene her, altså. Det orker jeg ikke. Du er ikke på den, du? Nei, jeg er ikke på den i hele tatt. Men jeg har jo vært på den. Ja. Så den er grei. Så du må liksom velge? Jeg føler det nå i hvert fall at det er sånn, men siden så kan det vel kanskje bli noe, jeg vet ikke. Det som blir, det blir, og så blir det sånn som det blir. Det er jo bestandig det. Mm. Neida. Nei, det er mye greier. Så vi må bare, det viktigste for meg, vet du hva det er? Mm. Det er å holde samvittigheten ren. Det er det viktige. Ja, vel? Ja. For begynner den, da kan du ta kvelden også. Og den melder ifra, vet du. Det er den flotteste ventil vi har. Vet du. Ja, det er det egentlig. Ja. Alle har det. Alle har det. Ja. Og jeg husker du sa at den er jo de 10 bud. Ja. Behøvde ikke ha hatt de buda i hele tatt. For den samvittigheten, den sier ifra til oss med en gang. Den er skrevet inn i kroppen på deg, liksom. Ja, den er det. Ja. Det er så svært. Du vet at du kan jo lett sløve den, eller overhøre den, og fortie den. Ja, det er klart du kan. Hvis du over tid ikke bryr deg med det. Men det... Hvis du er åpen og lyttende til den. Men det du kan, vet du kan ta noen saftige drammer, vet du, eller du kan kjøre på noen sprøyter, eller hva som helst. Ja. Da er det klart at da sjakker du den en stund. Ja. Og så kommer den 10 ganger verre igjen etterpå. Minhetens. Ja. Men da kan du jo ta mer, ikke sant? Men det også blir jo et helvete til slutt. Ja. Det vet du litt om. Ja, det vet jeg en del om. Så den er grei. Du er med på den? Ja.